Takk, president. Det er vel ikke uvanlig at det er saksordførers prerogativ å få lov å takke for debatten og få siste ord. Nå så jeg at det lå noen i Sivo og lurte og fikk sneket seg inn etter meg, men jeg vil allikevel takke for debatten. Den har vært god og bred, og som også var invitasjonen fra nettopp utenriksministeren og regjeringen. Dette var den helhetlige meldingen med utgangspunkt i FNs, eller verdens, skal vi si, bærekraftsmål, og som omhandlet den bredere utviklingspolitikken. Denne utenriksministeren har imidlertid vært svært aktiv på, også på utviklingsområdet, og det har i inneværende stortingsperiode jo vært lagt fram flere meldinger til Stortinget. For eksempel som beskriver deler av utviklingspolitikken. Melding 25, utdanning for utvikling. Melding 10, muligheter for alle menneskerettighetene som mål og middel i utriks- og utviklingspolitikken. Melding 35, sammen om jobben. Melding 29, globalisering og handel. Og melding 37, globale sikkerhetsutfordringer i utenrikspolitikken. Med denne meldingen altså, så ønsker regjeringen da å gi en bredere fremstilling av utviklingspolitikken som tar opp i seg elementene fra de tematiske meldingene som jeg nå nevnte, og som gjør at vi i denne stortingsperioden har hatt en meget aktiv og bred debatt på utviklingsområdet, og det er jeg glad for. Denne debatten i dag har også vært bra og god og bred, som jeg sa, med mange temaer berørt. Kunne kanskje vært flere, hadde vi hatt enda mer tid. Landbruk og matsikkerhet nevnt. Jeg vil også minne om at en enstemmig komité i saken viser til at landbruk og matsikkerhet er en del av innsats for næringsutvikling og jobbskaping, som også for klimainnsatsen. Og fortsatt lever majoriteten i Afrika sør for Sahara av jordbruk, og det er ikke tvil om at det er et behov for fokus på dette området. Så sier det altså et flertall i komiteen at det de senere år har vært øket innsats til klimasmart landbruk og matsikkerhet i kriser. Det er viktig at det videreføres, både ut fra et næringsutviklings- og et klimaperspektiv. Den store ventende befolkningsøkningen i fattige land, som vi snakket om her tidligere i dag, gjør det viktig å bidra til å få produktiviteten i landbruket opp, slik at det vil være nok matproduksjon i årene som kommer. Og da vil jeg også nevne en melding som utenriksministeren la frem tidligere, og som vi har behandlet, nemlig hav i utenriks- og utviklingspolitikken, og som vi nettopp behandlet i denne sal. Havet er også en kilde til mat som vi nordmenn har visst i alle år, president. La meg helt til sist peke på noe som er viktig for hele komiteen, og det er nemlig de tverrgående hensynene som gjelder for hele den norske utviklingspolitikken og bistanden, og som er viktig for bærekraftig utvikling og fattigdomsreduksjon, menneskerettigheter, kvinners rettigheter og likestilling, klima og miljø og antikorrupsjon, president. Takk.